Jeg synes det faktisk begynte å gå jævlig fort. Skal vi til Bakkasund neste, et helikopter til Marstein, så skal vi filme litt det som skjer ute i havet. Det blir gøy, man Kjell? Yes, det blir action. Bergen Poker Run er sponset av HTB Racing, oljeleverandøren AS, Fonna Fly, alt innen helikoptertjenester, og Røkk Event Promotion and Event Management.